Publikummet, for de som ikke har vært med på så mange svømmeseminar før, så er det 25 av hver svømmeart. Vi gjør med butterfly, rygg, bryst og avslutter med crawl. Og den første ute her, bane nummer 3, heter Ørgensland. På butterfly har Rune Sivirvelse, har også en veldig paringssvømming her, Hedda. Kommer inn her, ikke noe for langt på det. Nummer 2 er Malin Ripestøl. Og 3 minutter er Stine Omdal Pedersen. Brystsvømming er ikke Hedda sin beste øvelse, og de andre tar innpå. Vi må ta helt jevnt. Når vi da vender til 75 meter og 4 utøvere, så har vi muligheten til å vinne denne medaljen her. Og Hedda Ørgensland har en liten føring. Malene Ripestøl på vei oppover. Bare 5 Stine Omdal Pedersen på vei opp. Og bare 6 sier om Vestland Føring. Det blir Hedda Ørgensland foran Malene Ripestøl. Og Ingrid.